got love that we'll never need to hide. Love will always rise above. Whatever comes, we will be just fine. If I am yours and you are mine, take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Just be with me. Just be with me. Just be with me. Now we're one with the sun over our heads, and at night we'll be the stars. We can go any place that we want to. I don't care if that's too far. Take my hand and let's fly away to another galaxy. Hold me close, I want to feel your love. Together we are free. Hva er det som er taktikken for å stikke av med seieren i dag? Smiske litt, kanskje spille litt på kropp. Bestikkelser. Nei, du må jo være spennende gæren da. Trøya her, hva innebærer det å ha den? Jeg tror jeg tevler mest og best på første gang på den dag. Da. Volleyball, fotball, idrett generelt, det bringer alle sammen. Og det får folk virkelig spill som er lag, så det er helt perfekt med tevlinger. Jondana parkert. Skjorta den skal på LS2019 la vi kjærligheten gå. Kjærlighet i hoff! Her på bygda så myldrer det av romantikk. Og vi har faktisk funnet en jente som har sagt seg villig til å gå på en blind date. Så alt vi mangler nå, det er en kar. Bare se litt rundt. Der sitter det en kar da. Han så jo ut som han var litt ensom der han er, stakkars. Vi kan gå og sjekke ut han. Du, vi syns at du så litt ensom ut der du satt. Ok. Er det sånn at du er litt på utkikk etter kjærlighet, eller? Det er stor sannsynlighet. Ja, det er det. For du er singel. Jeg er singel. Og det som er greia er at vi har en fantastisk jente som også er singel og på utkikk. Og lurer derfor på om kunne du tenke deg å være med på en date med hun? Ja, hvorfor ikke? Ja, så bra. Hvorfor ikke? Ja, men da tar vi og går og møter hun bare med en gang. Nå? Ja, ja. Ok. Greit. Du sitter her? Der? Ja. Ja, hvordan kjennes det? Er du spent? Ja, jeg har puls. Du har det? Er det noe spesielt du ser etter i en dame, eller? Nei, det er fordelvis det er charmerende, altså. Og brunette, blondine, hva er det du liker? Som jeg tør å si. Så det er egentlig ingen preferanser, så lenge det er et charmerende vesen du møter? Ja, og god holdning, da er vi... Det er alfa og omega? Ja. Ja, men så bra. Hun kommer jo her nå, så vi kan jo ta en titt. Gjør det, ja.
tävling som det här. Det är en del jobbing. Ja. Vad jobbar du med då? Nu har vi riggat ett tält med traktorkörningen. Och jag jobbar med jobben då? Nej. Jag tänkte... Jag tältet med traktorkörningen. Ursäkta. Ja. Du har väldigt fin dialekt. Hur är du från? Jag är från Hordaland då. Ja. Och så Voss. Ja. Ja. Ja, det är väldigt kjekt att stå på ski. Ja. Hvor kommer du fra da? Hovedstaden. Ja. Den bamle. Ja. Hva er det? Du først. Hva er det du ser etter jenter da? Gode verdier, gode holdninger, traffa til norsk landbruk. Søt. Har interesser for hvordan jeg driver. Jeg vil ikke være ute og friluft og litt sånn. Jeg ser at det en handy, morsom, jordnær person. Ja, okay. Kanskje noe sånt. Kan jeg tilby deg et fruktfat? Ja, veldig druegodt. Ta en drue. Ta en drue? Ja. Druer er overleit. Jeg får nesten komme tilbake igjen til gjengen min. Ja. Den ska på LS2019 la vi kärligheten gå. Kärlighet i hopp. Too many days in the darkness without a glimpse of the light, running tired and broken and scared. Ja, sånn var det å spille for den gjengen her. Helt magisk. Hver bidrige gang, vet du. Jeg tror det er fjerde gangen i sånt, men i kveld har jeg aldri hørt et sånt trøkk på det BU-stevnet før, altså. Og dere har jo den låta Norges bygdeungdomslag. De har jo gjort seg forkjent en låt, den gjengen her, da. Samtidig så er det et viktig budskap, vet du. Ja, ja. Det er viktig å ta vare på folk som produserer mat og som skal ta vare på fremtiden vår, da. Så det henger sammen litt med at det er litt en takk tilbake til dem i tillegg til at de gjør det meningsfullt. Ja, ja.